Hvem er Norges største baddie? Det er vanskelig å svare på, ass. Det er mye baddies som er ukjent, da, som jeg ser rundt omkring, som jeg synes er baddies number one, liksom, som er jævlig fine, men og som er kjent og sånn, helt ærlig, Oda Rikheim, ikke sant, hun tiktokeren. Jeg synes hun er jævlig baddie, ass. I did chick I call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja, and I feel like smoke.